Sjelden har Oslo kommune stått foran en så stor og krevende oppgave som boligreisingen etter krigen. Gjennom tekst, overslag og kart tok utbyggingsprogrammet form. I 1950 var behovet 25 000 nye leiligheter. Dertil kom erstatningsleiligheter for kondemnerte eller kondemnable boliger. Tilsammen skulle det bygges leiligheter for 70 til 100 000 mennesker, en befolkning større enn Trondheims. I den debatt som fulgte med utbyggingsprogrammet ble det slått fast at materialer og arbeidskraft måtte stilles til disposisjon i størst mulig utstrekning. Sanering av eldre, uhensiktsmessig bebyggelse måtte vente. For å spare tid og penger ble de nye bydelene plassert øst for den gamle bykjernen. Her var plass nok, enkelte veier og ledningsanlegg for vann og kloakk. Da hovedlinjene for reguleringen var trukket opp av byplanrådet, begynte sosiale byggeselskaper og private arkitektfirmaer å utforme strøkene. Og slik besluttet man at den kommende bebyggelse skulle se ut på Manglerud, på Bøler, og på Oppsal. Og sett fra luften så noen felter ut som dette, med åpent terreng, veier og den gamle bebyggelsen spredt omkring. Med den gang stolte gårder som Nordre Åsen, Teisen og Nordre Abildsø. Jorden ble kommunens. Etter nøye befaring fant overdragelsen sted. Flere av gårdsanleggene er imidlertid bevart. Nå gjaldt det omfattende arbeider for vann, kloakk og veier. Bebyggelsen skulle få fordelene av alle de framskritt som var gjort. Året rundt var mannskap og maskiner i gang, og det ble drevet hardt, for mange var de som ventet på hus og drømte om et hjem for seg selv. Områdene på Lambertseter før man tok fatt for alvor. Skogen vokste tett, og den spredte bebyggelsen hørte en tidligere periode til. Fem tusen nye leiligheter med plass for til sammen 18 000 mennesker på 4 000 mål grunn. Det var plan, lagt til rette etter prinsipper som nå også brukes i andre land. Bysamfunnet skulle ordnes i hensiktsmessige enheter. 8 nabolag, delt ved friarealer, med såkalte nærhetsbutikker og garasjer, og 5 fellesgrender for forretningsvirksomhet, barnehaver etc. Nybyggersamfunnet møtte mange vanskeligheter. Transportproblemet mellom den gamle bykjernen og drabantbyen var en av dem. Forbindelsen ble opprettholdt ved hjelp av busslinjer, inntil Lambertseterbanen overtok i 1957. Kom det besøkende, var det ikke alltid så lett å finne fram. Men for dem som kunne landets språk og lese et kart, ble også denne vanskeligheten løst. Det var en glede å se hvordan byen grodde opp, og hvor vakre flere av kvartalene ble. Store forretningsbygg og butikker hørte samtidig med. Men større forretningsvirksomhet måtte ennå en tid avvikles under uvante forhold. Lambertseter har fått en moderne folkeskole midt i byen. Arkitektonisk bryter den med tidligere anlegg, men hører fullstendig hjemme i det nye miljøet fra de siste 10 år. Lambertseter-området høsten 1955. Store deler av byen sto ferdig, og mange tusen mennesker var skaffet hus. En utvidelse av hovedstadens industri skjedde samtidig.
Spesielle områder ble avsatt til dette formål, og en rekke nye anlegg reiste seg. I boligbebyggelsen gjaldt det å skape en viss variasjon. På Bøler bygget man i høyden. På Myrer Kjelsås i lavere blokkbebyggelse. Dette skjedde også av økonomiske grunner. Hvert strøk fikk selvsagt preg av arkitektene som sto for utformingen. Bebyggelsen på Teisen gir et lunt inntrykk, og blir lagt merke til av mange forbipasserende. Den gamle hovedgården ble innredet til barnehave. Og på friarealene fikk de større barna boltre seg av hjertens lyst. Når vinteren setter inn på Årvoll, kryr det av unger i bakkene ned mot Trondheimsveien. Fra denne bydelen fører også utmerkede forbindelsesveier ut til Marka med nysnø og gnistrende skiføre. I planene inngikk bygging av aldershjem og trygdeheimer. Økern aldershjem fra 1955 byr på arkitektoniske detaljer av stor interesse. Trygdeheimene for eldre inneholder småleiligheter utstyrt med forskjellige moderne hjelpemidler. Beboelsesleilighetene veksler i størrelse. Denne er på 4 værelser og kjøkken og ligger på Manglerud. Den kan stå som et godt eksempel på en solid og framfor alt hyggelig etterkrigsleilighet. En annen type finnes i de såkalte sandehusene på Oppsal. De er oppført etter et eget system og ble tatt i bruk nokså tidlig. Forventningene er skrudd høyt opp når den store dagen kommer og innflyttingen skjer. I en eller to etasjes leilighet. Hjem i riktig gammeldags betydning finner man også i rekkehusene og småhusene. Flere av disse er, hva utseende angår, de rene idyller. Det gjelder for eksempel på Årvoll. Småhusene på Korsvollbråten. Øraker. Og Røabråten med flere forskjellige hustyper. Og ikke å forglemme Oppsal. En solbeskinnet liten bydel med skogen like inn på husveggen og vertikalt delte leiligheter i 2 etasjer. Byen vokser dag for dag. Generalplanen tar sikte på 700 000 innbyggere. Et stort løft er allerede tatt, og mange har fått nye boliger med plass til store og små. Mye står ennå igjen, og nye områder tar stadig i bruk for å fullføre programmet. Veitvet, Årvollstig, Kallbakken og Etterstad vil etter hvert få følge av flere.